Min datter på 3 år hadde funnet neglelakken sin en tidlig morgen, da vi lå sov. Altså, bare den settingen gir meg hetta fortsatt. Det var neglelakk overalt, på veggen, på TV-en, på kommoden og på hele kroppen. Og jeg ble superstresset. Jeg gikk rett over til å reagere med sinne. Ansiktet mitt, kroppsspråket mitt og sinnelaget mitt, det bare kokte over. Jeg satt i badekarret, løp inn i stua for å prøve å få bort alt det her sølet. Og når jeg kommer tilbake på badet, så er Mathia helt stille. Og hun tør så vidt å se på meg. Og da går det opp for meg at jeg har valgt å reagere med alt annet enn kjærlighet mot henne akkurat nå. For alt jeg egentlig tenkte på var meg selv. Å nei, hvordan skal jeg få bort alt dette her? Hvor skal jeg begynne? Jeg har ikke tid til å finne fram male, koster og maling og pussepapir. Og dette her huset er helt nykjøpt. Og så videre, og så videre, og så videre. I stedet for å tenke på hvordan datteren min har det midt oppi dette. Og så kommer jeg på kjærlighetens høysang, som står i 1. Korinterne 13, hvor det står blant annet at kjærligheten er størst av alt. Men det står også at kjærligheten er tålmodig, og at den ikke søker sitt eget. Altså, jeg har en lang vei å gå som mor og menneske, men det er godt å ha den her i bakhodet, når man opplever at følelsene noen ganger tar overhånd i visse situasjoner, og spør deg selv, reagerer jeg i kjærlighet nå?